Sånn, velkommen til nok en forelesning i IB102. Webprogrammering, dynamiske nettsider. Og nå begynner det endelig å bli de ordentlig dynamisk. I den omlegget som dere har holdt på med nå, så har dere prøvd å gjøre det dynamisk med å bruke filer som lagring. Og det går ganske bra, altså. Man kan lage mye rart med å bare bruke filer, men dere vet jo at det er databaser som er tingen og som er standarden. Og det er fint at det har vært standarden i mange år, og det kommer til å fortsette å være. Akkurat hva databasen heter, og om det er en relasjonsdatabase, eller om det er noe annet nytt og fancy som går raskere, det er ikke så farlig, men en eller annen database ligger i bunnen. Og vi skal forholde oss til MySQL. Så nå har vi kommet til kapittel 10. Som er av bruk av databaser i PHP. Og det er jo egentlig kapittel 10 som er hele kurset. Det er det som er å lage dynamiske nettsider. Men vi må jo kunne alt det andre for å komme hit. Og når vi er ferdig med det kapittelet her, som det egentlig går an å forelese på 10 minutter, kanskje jeg skal bruke litt mer tid, men allikevel, så er det mange ting man må lære seg etterpå. Mange av de tingene handler om sikkerhet, og noen av de handler om god kodestil og sånne ting. Men akkurat det her å bruke en database i PHP, det er ikke veldig vanskelig. Boka den har standardisert på MySQL, både som API og som database. Vi bruker også MySQL, men som jeg avslørte sist, så skal vi ikke bruke MySQL som API, men vi skal bruke MySQL i. Hovedsakelig så betyr det at alle steder i boka hvor det står MySQL underscore et eller annet, så skal dere skrive MySQL i underscore. Så nå bare skriver jeg på tavla. MySQL underscore, for eksempel query, det går over til å bli MySQL i underscore query. Det er ikke noen sånn kjempestor overgang, den ene bokstaven, det klarer dere. Men det er et par andre ting også som vi skal ta underveis. Men grunnen til at vi orker å... Grunnen til at jeg orker å gjøre den endringen her, vanligvis så prøver vi å følge læreboka. Det er for det første at MySQL som står i rødt, og som jeg nå krysser over, den forsvinner i PHP 5, så er den borte vekk. Og det andre er at MySQL i er faktisk improved, som i-en står for da. Og da er det ikke noen grunn til at vi skal være veldig mye i fortiden, vi får prøve å følge litt med. Egentlig så skulle vi jo, som det står her da, så kan vi bruke MySQL i proseduralt. Hva betyr det? Jo, som en funksjon, akkurat sånn som alt vi har skrevet nå er jo funksjoner. Vi har ikke opprettet klasser og jobbet med objekter. Det kurset her er enkel, ikke objektorientert PHP. Og siden det er ikke objektorientert, så er det fornuftig å bruke MySQL i, også ikke objektorientert. Men MySQL i støtter begge deler, så når du slår opp i bruker, altså manualen til PHP, så vil dere se at for hver eneste funksjon, så står det først, sånn ser koden ut hvis du bruker det objektorientert, og så scroller litt ned, så står det sånn brukes koden hvis det er proseduralt. Og da må dere alltid huske å scrolle litt ned. Hvis det er noen som i opplegg eller på eksamen har lyst til å bruke objektorientert grensesnitt til MySQL, så er det helt greit, men i forhold til læreboka, så blir det helt annerledes. Så jeg har valgt å ikke gjøre det. Så jeg tvinger dere til å skrive bokstav ekstra, men jeg tvinger dere ikke til å bruke objektorientert grensesnitt. Selv om det er det som er standarden. Det er det dere vil gjøre i fremtiden hvis dere fortsetter med det her. Den andre tingen som jeg ikke tvinger dere til å gjøre, det er å bruke PDO, eller andre tilsvarende bibliotek eller API som faktisk skjuler databasen du bruker. Altså du abstraherer bort
hvilken database du har. Så funksjonsnavnene starter ikke med MySQL. Du lager et PDO-objekt som lager en forbindelse til en MySQL-database eller en MS-SQL-database eller, og så kjører du bare en query. Men det vil også bli veldig forskjellig fra læreboka. Og så er det i tillegg sånn at MySQL er jo veldig dominerende, så kanskje det ikke er så mye å vinne på det. Men for de som er veldig interessert, så PDO er heller ikke spesielt vanskelig, men det er i hvert fall objektorientert. Den finnes ikke i en prosedural variant. Grunnen til at vi... Den viktigste forbedringen, da, for å si det enkelt, med MySQL i, er punkt 4 her. Prepared statements. Jeg kommer tilbake til det, tror jeg, neste gang når vi begynner å snakke om sikkerhet. Det er mulig jeg kommer til å vente til da, eller kanskje vi tar det i dag. Men poenget er at det er en måte å unngå at noen tuller med databasen din, for å si det litt enkelt. For å si det litt finere, så beskytter det deg mot SQL injection. Hvis dere googler det, så vil dere finne at det er en av de aller mest vanlige måtene å angripe et nettsted på. Og det er utrolig artig hva man kan få til. Og det er prepared statements, det er den enkleste måten å beskytte seg på, den beste. Det finnes metoder å beskytte seg på hvis man bruker den gammeldagse MySQL-API, men det er på langt nær like kraftig. I tillegg da, så støtter MySQL i det som heter Stored Procedure. Noen har kanskje lest litt og funnet ut hva det er, eller hørt så vidt om det. Men det er rett og slett at du lagrer en prosedyre, altså en funksjon, i databasen din. Og det kan ha åpenbare fordeler. For eksempel ytelse. Eller at du kan lagre logikken i databasen, så du slipper å skrive logikken i POP-koden din, eller... og gjenta logikken i Perl-kode eller Python-kode og så videre. Alt sammen ligger i databasen. Den åpenbare ulempen, da, bare for å ha sagt det med en gang, og som jeg av og til har et problem med, det er at i det øyeblikket du begynner å lagre prosedyrer, altså funksjoner i databasen din, så blir det veldig skjult. Du kjører en spørring som drar med seg denne prosedyren fra databasen, så vet du ikke hva den gjør. Du må faktisk gå inn i databasen for å finne det ut. Så du har på en måte litt av logikken din ligger i koden, og litt ligger i databasen. Og dere har vel kanskje lukta da at jeg liker det ikke. Men av og til så må man, på grunn av ytelse. I det kurset her så må vi ikke, i det hele tatt. Men det finnes støtte for det. Men prepared statement, ikke prepare altså. Prepared statements, det skal vi prøve. Om dere bruker det på eksamen eller nei, det... vil bare ta dere fra A pluss til A himmels, så det er ikke så farlig. Men det er veldig kjekt å ha prøvd det. Så det her er bla bla bla, og det forventer jeg at dere kan faktisk prate om, men det er sånn som jeg forventer at dere skal. Det er allmenn kunnskap da, det her, om databaser. Så dere skal vite hva en stored procedure er, selv om jeg ikke... forventer at vi skal være borte i det hele tatt, men det her er sånn som jeg forventer at folk som har snakket om databaser eller brukt det litt, vet hva det er, uten å nødvendigvis kunne bruke det. Ja. Jeg har jo kalt denne sliden for database API. API, det ordet er sånn som vi slenger rundt omkring. Application, programming, interface. Altså et grensesnitt for å programmere mot databaseprogrammet vårt, application-program. Og MySQL er da et API. Et API, det består av en haug med funksjoner. Og det er mange av de. Læreboka nevner veldig få av de, og det skal jeg forholde meg til. Jeg skal heller ikke gå bananas, så jeg har lagd bare en kort liste. Du kommer veldig langt med de der.
Det som mangler her, det de funksjonene du trenger for å gjøre prepared statements. Så her er det ikke støtte for prepared statements, bare så det er sagt med de funksjonene her. Du må ha noen funksjoner til. Det kan vi eventuelt se på i dag hvis vi rekker eller har lyst, eller så blir det neste gang når vi snakker om sikkerhet. Når det gjelder forhold til læreboka, som altså bruker MySQL-API-en, så er det ikke store forskjeller her. Den ene forskjellen er når det gjelder funksjonen MySQL Connect. Altså MySQL i Connect, som den heter her. Den funksjonen tar som fjerde argument databasenavnet, mens i læreboka så ser dere at den bruker en egen funksjon for å velge databasen. Dette skal jeg vise etterpå. Jeg skal ta noen av eksemplene til læreboka og gjøre det om, så bare slapp av. Men i hvert fall legg merke til på den liste her, så mangler altså den der funksjonen som læreboka snakker om, hvor du velger database. Det finnes ikke. Du velger databasen direkte når du oppretter forbindelsen. Så det er, holdt på å si, den eneste endringen av. Alle andre er å bytte ut, bare putte inn en i, men den der funksjonen MySQL Select DB, den finnes ikke i en improved versjon. Ja, jeg skal droppe de tekniske detaljene på behov for det. MySQL Query, den gjør det samme, som ja, dere hører jeg glemmer å si i-en til og med, så innarbeidet er det. En funksjon som jeg lurer på om læreboka kanskje ikke bruker, det er den her som returnerer antall resultat. Altså MySQL i num rows. Den kan du selvfølgelig få frem ved å gjøre en spørring til databasen med count og så videre. Men da ender du fort opp med å gjøre to spørringer. Så det der er en handy funksjon. Og det er en ting den er veldig mye brukt til. Det er til å sjekke innlogginger. Når du logger inn, da er det to ting du vil. For det første, for at det er en gyldig innlogging, så skal brukernavn og passord stemme. Det er punkt 1. Og hvordan finner du ut det? Jo, du gjør en spørring mot databasen som returnerer ett resultat. Ikke 0, ikke 3, men 1. Hvis du ender opp med 3 resultat for eksempel, så er det et eller annet gærent med brukertabellen din. Hvis du ender opp med 0 resultat, så er det feil brukernavn eller passord. Så den der er veldig mye brukt for å sjekke det. Bare for at, ok, du vil ha ett resultat. Og det er alt i orden. Så har vi den her MySQL Fetch ASOC, som står for Associative. Som betyr at du får resultatene tilbake med kolonnenavna som nøkler. Det er veldig praktisk. Da slipper du å huske hvilken rekkefølge de kommer i. Ja. Det er den vi bruker alltid. Det er egentlig ikke noe vits å lære seg noen annen funksjon. Det er alltid den vi vil ha. Vi vil alltid ha den tilbake som gir oss kolonnenavna. Hva er det jeg mener? Jo. Du har en database med brukere. Første kolonna det er brukerideen, og så kommer brukernavn og e-post. Og de kolonnene heter name og mail. Hvis du bruker den fetch ASOC-funksjonen, så vil resultatet ditt være sånn at du kan si result, og så be om nøkkelen name, og da får du navneverdien, og du kan be om nøkkelen mail, og så får du mail. Hvis ikke, så måtte du huske av rekkefølgen at posisjon 0, nei, det var det ikke der, for det var jo ID-en, så posisjon 1 og 2 er de du skal hente. Så i stedet for å holde på å styre sånn, så bruker du bare den. Ferdig. Ikke noe annet. Så er det en funksjon som jeg ikke tror finnes i MySQL, og det er MySQL i Free Result. Den trenger dere ikke bruke unntaket hvis dere har digre databaser. Så i det kurset her så vil den ikke være brukt, men det den gjør, det er at den rett og slett frigjør det minnet som resultatet fra søket ditt returnerer. Og da må dere prøve å tenke dere at dere har en diger database med, la oss si, 100 000 rader, og så kjører dere en spørring som gir dere 10 000 rader tilbake. Og så jobber dere litt med de, og så går dere videre i programmet. Hvis du ikke frigjør det minnet
så vil P og P stå og holde på det resultatsettet med 10 000 rader. Og det blir lagt til alt det andre som P og P prøver å holde styr på. Så derfor så kan du si fra at du vil frigjøre resultatsettet ditt. Så små programmer har det ingenting å si, med en gang det her begynner å bli virkelig stort. Enten at det er mange rader, eller at du er av den typen som liker å lagre binære data i databasen din, så er det lurt å gjøre det der. Til slutt så kan vi lukke databasen, og der er det bare MySQL i close. Og nå er nå den der sånn med filer, at PHP vil lukke databasen når skriptet ditt er over, akkurat sånn som den lukker filer. Men det er noe med å lære seg å skrive kode som er robust og fungerer sånn som du vil. Så at du får aktivt lukker databasen, det anbefaler jeg, og det anbefaler læreboka. Det er de funksjonene vi trenger. Og med tanke på at vi egentlig ikke trenger den der free result heller, så er vi altså oppe i 5 funksjoner. Jeg vil at, som sagt, at dere skal prøvd prepared statements i tillegg. Men i forhold til eksamen, hvis folk synes det her blir mye å huske og sånn, så trenger man ikke huske det der. Så det her skal vi leke med. Siste ting vi må si noe om, siden sikkerhet er utsatt i kapittel 11, det er feilhåndtering. Så da må man spørre seg, for det første, hvilke feil kan oppstå. Ja, hva kan oppstå? Jo, det ene er at du ikke får tilkobling til databasen. Og det er litt vanskelig å vite hva det er, men det kan du faktisk da få vite. Det kan databaseklienten din fortelle deg. Er enten serveren nede, brukernavn eller passord feil, eller databasen din finnes ikke. Du kan få vite status, men som regel så vil du bare vite at tilkoblingen er feilet. Det andre du vil vite, det er hvorvidt en spørring var gyldig eller ei. Altså om den, ikke hvorvidt den ga noe resultat, for det kan tenkes du spør etter noe som ikke finnes i databasen, men hvorvidt spørringen ble gjennomført. Det er de to feilene dere må dekke, og det bør dere. Og dere bør passe på å dekke det sånn at brukeren får en fornuftig tilbakemelding, uten at de kriminelle får vite alt om databasen din. Og det her virker, ja, har det noe å si da, om kriminelle vet hvordan databasen din er bygd opp og sånn? Yes, det har veldig mye å si. For i det øyeblikket de får vite hvordan den er bygd opp, så kan de bruke den informasjonen til å angripe på en mye mer målrettet måte. Og hvis da koden er skrevet uten prepared statements, så kan de plukke det fra hverandre. Og det her skjer igjen og igjen og igjen. Så det her er generelt triks, altså du gir brukeren en vennlig tilbakemelding, men ikke mer enn brukeren trenger. Og det betyr også at det som vi har slått på nå, som heter display errors, som gjør at det kommer på skjermen, det må vi selvfølgelig slå av når vi setter nettstedet i produksjon. Hvis ikke, så får den kriminelle vite ja, nesten alt da. Man får ikke vise passord og sånn, det vises ikke på skjermen, men ellers så får du vite mye. Ja, jeg burde kanskje ha skrevet det her, en liten glipp. Det er to funksjoner som du kan, eller egentlig fire da, men i hvert fall to funksjoner som du kan bruke for å gi litt nyttig tilbakemelding. Det er å hente ut den siste feilen som kom, og det er MySQL i underscore error. Den vil liste opp den siste feilen som skjedde. Og så har du den samme funksjonen hvor du får opp feilnummeret bare. Så MySQL error, den gir deg en tekstlig beskrivelse. Could not connect to database, for eksempel. Mens hvis du vil vite mer som programmerer, så kan du få opp error nummeret.
Det er vel bare num, er det det? Er det sånn? Ja, ja. Maja skulle i... Nei, hva som går det? Det var ikke såpass fint at det sto her nede, da. Nei, vi kan gjøre sånn. Og så... Denne lista er det vi er greie å ha. Den er litt uoversiktlig. Nå er jeg inne på funksjonslista til MySQL Extension. MySQL I. Og den, på grunn av at den er både objektorientert og prosedural, så er det her litt uoversiktlig. Så der hvor du har den første, den viser den vi ikke bruker, og den neste i midten her er den som vi kommer til å forholde oss til. Ja, jeg synes det var det jeg skrev. Jeg skrev kanskje error-nummer, ikke R-num. Ok, da ser vi det. Der har vi den. Den var det jeg vet. Ikke error-nummer, men R-num. Den der er fryktelig nyttig hvis du ikke skjønner hva som er gærent. Da får du tilbake 1039, for eksempel, som en feilmelding. Og hvis du da hiver det til Google, MySQL error code 1039, så vil den fortelle at det ikke er forbindelsen som feiler, rett og slett. At basen var ikke oppe på et eller annet vis. Eller er det 1045? Altså, hallo, jeg er ikke autist, så det husker jeg ikke. Men poenget er at med de feilkodene så kan du vite mer, da. Men brukeren blir jo ikke noe klokere av det, så han vil vanligvis ha bare error. Teksten. Så med det på plass, så er dere i stand til å skrive dynamiske nettsider. Så hva gjør læreboka? Jo, den går gjennom først et kort eksempel, og så et lengre eksempel. Og det lengre eksempelet, der ligger kodesnuttene som del av PHP-boka, så det skal vi kanskje hoppe over. Kanskje se litt på det, men vi skal heller gjennomgå et litt enklere eksempel selv. Det som vi kan huske, det er det som jeg snakket om, jeg husker ikke noe, crude, kanskje. C-R-U-D. Alle våre applikasjoner eller nettsteder som vi lager, kommer til å måtte støtte de funksjonene. Create, read, update og delete. Hvis dere ser den koden som går gjennom i boka, så er det nettopp det han gjør. Og da begynner du som regel med å skrive koden for å opprette ting, og så skriver du kode for å lese det ut igjen, det som du har opprettet, og så kommer update og delete som regel til slutt. Fordi at det er litt mer herk. Ikke mye mer, men litt randet. Så hver gang dere skriver når dere begynner på et prosjekt, for eksempel neste opplegg som skal gjøre det her, så må dere tenke over det at vi skal innom alle de fasene her. Prøve å strukturere koden din sånn så du faktisk kan dekke det der på en god måte. Er det for eksempel noen likheter her? Ja, det er det. De der to, create og update, de henger nesten alltid sammen, fordi at det er det samme skjemaet. Hvis noen skal opprette en nyhet, så er det mange felter som du skal fylle ut. Hvis du skal oppdatere en nyhet, så viser du vanligvis akkurat det samme skjemaet, men med eksisterende data, og så redigerer du et par av de feltene, og så lagrer du alt sammen. Og det der er kanskje greit å få med seg, at når du skal oppdatere noe, så oppdaterer du alt. Du oppdaterer hele raden, bortsett fra den som auto-inkrementeres, som er primærnøkkeren din ofte. Men du oppdaterer alt. Det er ikke sånn at du går igjennom og sjekker. Har brukeren endret det? Har brukeren endret det? Har brukeren endret det? Nei, du gjør det enkelt. Viser hele skjemaet på nytt. Så endrer brukeren et komma til punktum, fordi det var en skrivefeil. Og når du lagrer det,
så er det akkurat samme som du gjør oppretter, bare at i stedet for insert, så er det update, som er SQL-nøkkelordet du bruker. Så hvis man klarer å se sånne ting, så kan man gjøre koden veldig kompakt. Læreboka har, for å gjøre det oversiktlig da, så har den som vanlig delt opp skriptet sitt i flere filer, og på en måte ikke tatt nytte av at create og update egentlig er det samme. Og i den overliggen her, så, som da leverer ut litt senere i uka, så skal dere få lov til å dele opp i filer hvis dere har lyst. Men det er ingen grunn til å gjøre det. Det går helt fint å ha det i en fil fortsatt. Er det noen andre generelle ting vi kan si da, før vi ser på et eksempel? Jo, det er én ting. Hva gjør vi med tabeller? Hva ville dere gjort? Altså, når du skal opprette noe, så når du skal legge inn en rad, så må jo tabellen finnes. Dere er enige i det? Dere skal legge inn masse data, og da må de tabellen være der med kolonnene sine. Hvem er det som oppretter den tabellen? Synes dere? Du kan i hvert fall ikke be brukeren om å gjøre det. Han er jo ikke datakyndig, så la oss slippe å la brukeren gjøre det i alle fall. Men for å stille, dere skal faktisk svare på det her, jeg vil høre hva dere syns. For det er ikke noe rett svar. Alternativet da, bare for å avsløre det først. Det ene er at skriptet ditt gjør det. At du skriver create table bla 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 i skriptet ditt. Det andre er at du gjør det på forhånd. For eksempel i PHP MyAdmin. Utenfor skriptet ditt. Ok, hva velger dere? Ja, du gjør det utenfor skriptet. Mange støtter på siden her borte. Alle andre, ingen som vil gjøre det sånn. Du støtter deg, det er bra. Så dere andre ville gjort det i skriptet? Ok. Ja, men jeg sa det var ikke noe feil svar her, så det var veldig greit. Ok, det, hvis du har et skript som du skal kjøre på din egen server, altså ditt, du lager din egen løsning som skal kjøre på én plass, eller fem plasser kanskje, men ikke 570 plasser, så gjør du det utenfor. Rett og slett fordi at ja, det er like greit. Det er ikke noe vits å ha den logikken der i skriptet ditt. Du kan gjerne dokumentere i skriptet hva slags kolonner som er forventet, og kanskje navnet på altså hvilke egenskaper de har. Men det er like greit å bare ha det utenfor. Som betyr da, i forhold til det vi gjør i det kurset her, at dere må gjerne bruke PHP MyAdmin til å opprette tabellen først. Dere trenger ikke ha det i skriptet deres. Det er helt greit for min del. Men hvis dere tenker på store løsninger som WordPress, Joomla, Drupal og så videre, som vanlige folk laster opp på serveren sin, så kan du ikke fortelle dem at nå skal du ta den koden her og importere den i PHP MyAdmin, som du kanskje ikke har installert hvis ikke hostingprovideren din har det, og så skal du kjøre den og se at det går bra sånn. Så der vil jeg si at de løsningene, de oppretter tabellene sine selv. Bare et sånt spørsmål på siden. Ja, det, spørsmålet er bra. Kan du opprette tabeller i Excel som bruker VHP? Ja da, men da kan du ikke bruke det biblioteket her da. Men PDO regner med at har et grensesnitt til Access. Men i det kurset her, så kan du ikke det. Det er et veldig bra spørsmål. Ja, da, ok, når vi først er i gang, nå skal jeg si en ting om sikkerhet som vi skulle spart i kapittel 11, og det er rettigheter. Nå, vi har jo ikke vært så veldig opptatt av å lage brukere, vi har jo bare brukt. Jeg har ikke sett på det en gang vi egentlig enda. Vi har så vidt laget en database, men for å få tilgang så må du ha en bruker i MySQL med et gitt passord. Og den biten er grei. Men så er spørsmålet, hva skal den brukeren kunne gjøre? For eksempel så er det jo veldig trygt hvis han bare kan lese, for da kan han jo ikke ødelegge noe som helst.
Men med tanke på at vi skal støtte CRUD, altså vi skal opprette ting, så er det ikke bare les nok. Så du må få lov til å legge til ting. Og du må ha lov til å slette ting for å kunne få lov til å slette ting. Og det er helt fint og greit. Men trenger du ha lov til å slette tabeller? Trenger du ha lov til å legge til tabeller? Trenger du ha lov til å legge til databaser? Og så videre. Og svaret er selvfølgelig nei. Bare tenk deg at du er faktisk en feil i koden din, som gjør at en angriper får lov til å skrive inn vilkårlig kode, for eksempel drop table users. Så betyr det at hvis han klarer å skrive det på et eller annet vis, så forsvinner hele brukertabellen din. Men hvis brukeren som du er innlogget med faktisk ikke har lov til å slette tabeller, så kan ikke den fatale feilen skje. Og det er et argument for å ta det her av opprettelsen av tabeller utenfor, for da trenger ikke brukeren i POP-skriptet ditt har lov til å opprette tabeller heller. Fordi at du gjør det før skriptet ditt starter opp. Så det er et argument for å gjøre alle sånne administrative ting før skriptet starter opp. Fordi at da kan den brukeren ha mindre tilgang. Ja. Vi skal kjøre noen eksempler. Men nå er jeg litt sånn, jeg trenger en kopp kaffe og sånn. Hvis det er greit, hvis vi tar et kvarter nå, så gjør vi det. Eller egentlig så er det jo jeg som bestemmer, så vi tar et kvarter pause nå.